Rana, hvem er det du bygger for? Ulstein Verft. Og det har du gjort før, eller? Ja, det har vi gjort før. Dette er femte eller sjette gang. Er det en avansert stand? Ja, mye teknikk. How is it to be here? Hot. Hva er det du legger på nå? Hæ? Legger vi på en nåselast slitasjematte. Som har fantastiske slitasjeegenskaper, mye bedre enn det beste stålkvalitet. Sa han som lager den. Ja. Hvor er aktiviteten din? Veldig fornøyd. Er du fornøyd, Camilla? Veldig fornøyd. Alle er flinke. Kan jeg glede seg til å komme? Yes. Ja. Dette blir bra. Stand 442. Yes. Ja, hva forventninger har vi til dette her? Dette blir bra. Jeg er veldig fornøyd. Vi er on schedule og er spanisk. Vi må bare stå og lure på om det vi kan best kan få med. Det er jo sånn isopor, skulle du si. Leka isopor. Det er samme. Ja, det er samme.